Velkommen til Flatby Bjørkelibanen. Vi er nå midt inne i en 220 skalaverden. Verdens minste serieproduserte jernbane. Og Flatby Bjørkelibanen, den er bygd etter amerikansk forbilde. Og toget ser du akkurat nå over Bjørkeli viadukt. Og vi kjører nedover i dalen og kommer videre ned gjennom mange forskjellige tunneler før vi etter hvert kommer over til Flatby. Denne delen av anlegget dekker kun 0,6 kvadratmeter. Altså 600 mm ganger 1000 mm. Og totalt på anlegget som blir 3,70 meter langt og 1 meter bredt, så er det ca. 60 meter med spor i skala 1-220. Men det er nok noen år til vi kommer så langt her på Flatby Bjørkelibanen. I mellomtiden så skal vi ha det veldig koselig med å bygge og kjøre toget.